president. Noe av det tyngste en kan oppleve som foreldre at barnet ens blir sterkt pleietrengende, som funksjonshemmet eller alvorlig syk. Det å være småbarnsmor eller far krevende nok fra før. Når man i tillegg får et barn som trenger hjelp 24 timer i døgnet, enten helseproblemene medfødte eller kommet som følge av for eksempel en ulykke, det klart at det setter den tidsklemma vi andre klager over i perspektiv. Man skal selvfølgelig ikke svartmale. Som med alle andre foreldre vil man oppleve lyse og mørke stunder sammen med barnet sitt. Man vil være stolt og fortvilet om hverandre, og man vil sette barnet sitt foran alt annet. Det som forskjellen vel først og fremst at et sterkt pleietrengende barn tar så mye mer tid, at det å skulle kombinere den omsorgen man ønsker å gi barnet sitt med en vanlig 100% jobb blir vanskelig, om ikke umulig. De som i denne situasjonen avhengig av et godt og konstruktivt samarbeid med det offentlige, ikke minst med sin kommune. Det kanskje noen som har den refleksen at det offentlige skal ta seg av alle pleie- og omsorgsoppgaver som alle landets innbyggere, også små barn, kan oppleve å ha. Det offentlige har åpenbart en rolle å spille i slike sammenhenger, men det også åpenbart at for barn det en stor forskjell på å bli tatt hånd om av det som tross alt et profesjonelt og til tider upersonlig helsevesen, sammenlignet med den tryggheten og kjærligheten de aller fleste vil oppleve sammen med mor, far og søsken. Som det sies i Kaasa-utvalgets rapport, foreldre og barn har et spesielt forhold som det vil være vanskelig for andre omsorgspersoner å kompensere for. Derfor har vi som samfunn utviklet noen ordninger som ment å hjelpe foreldrene i en slik situasjon. De nå i spill. Det det gode grunner til at vi har slike ordninger. Det at foreldrene midlertidig går helt eller delvis ut av arbeidslivet for å ta seg av et pleietrengende barn, kan ofte være en vinn-vinn-vinn-situasjon. Et sterkt pleietrengende barn kan koste samfunnet så mye som 3 millioner kroner i året dersom han eller hun utelukkende tas hånd om av det offentlige. Det kan sammenlignes igjen med en vanlig norsk lønn på rundt 400 000 kroner. Med andre ord kan det at foreldrene i en periode hjemmeværende, om de så ønsker og kan, være lønnsomt for samfunnet som sparer millioner, anførselstegn, bra for foreldrene som får muligheten til å ta seg av det kjæreste de har på en god måte, og viktigst av alt, bra for barnet, som får den stabiliteten, tryggheten og kjærligheten som bare foreldre kan gi. Selvfølgelig når de får den oppfølging og faglige veiledning og støtte de behøver. Dette oppleves fra foreldrenes side, som Kaasa-utvalget skriver i sin rapport, som en meningsfull, men ensom oppgave. Og dessverre det slik at dagens ordninger, pleiepenger, hjelpestønad, omsorgslønn, oppleves av foreldrene som fragmenterte, uoversiktlige og vanskelig å forholde seg til. Foreldre opplever i verste fall å bli kasteballer mellom stat og kommune. I tillegg oppleves regelverket til tider som uforståelig og uhensiktsmessig, som for eksempel vist i saken om barna i organisasjonen Hjernebarna, som opposisjonspartiene samlet tok opp i et representantforslag i 2010. De ble nektet pleiepenger fordi deres barn hadde en permanent heller enn en midlertidig lidelse. Som om det skulle gjøre deres behov for å være hjemme med sine barn mindre prekært eller mindre legitimt. Det har vært mye frem og tilbake. Mye uforutsigbarhet, usikkerhet, og nå innstramminger i praksis i Nav-distriktene. Opposisjonen har flere ganger tatt fatt i disse sakene, men det har gått svært lang tid. Det derfor bra at vi nå får en helhetlig gjennomgang, slik det nå påbegynt med Kaasa-utvalget. Og det mye bra i Kaasa-utvalgets innstilling som nå sendt på høring. Jeg tror for eksempel det kan være hensiktsmessig å slå sammen hjelpestønaden og omsorgslønnen slik utvalget foreslår, for man skal være forsiktig med å gjøre det vanskelig både for byråkratiet og brukerne ved å ha flere ordninger med overlappende hensikt enn det som nødvendig. Jeg tror også det hensiktsmessig å legge til rette for at foreldrene i større grad enn i dag kan kombinere omsorg og en yrkeskarriere. Vi vet godt at det kan være vanskelig å komme tilbake igjen i jobb etter mange år utenfor det ordinære yrkeslivet. Det bra at omsorgslønnen skal være en pensjonsgivende inntekt. Og jeg tror det kan være en riktig prioritering å gi de med størst omsorgsoppgaver en større del av kaken. Men det kan da være mange som taper på dette, dersom endringene skal være provenynøytral, og mange dilemmaer kan da skapes. Jeg vil også berømme utvalget for å ha foreslått en forsterket pårørendestøtte. Pårørende sliter mer enn befolkningen for øvrig med fysiske og psykiske plager, og det gjør inntrykk når man leser i innstillingen om en mor som sier «Vi slitne nok for hele verden».
Samtidig det en del ting jeg setter spørsmålstegn ved i rapporten. Bekymringen går primært på to ting. Det første hvorvidt innstillingens fokus på likestilling, på integrering, på videreført arbeidstilknytning etc. kan gjøre at fokuset forsvinner fra der det burde ligge, på barna og familienes beste. Det vanskelig å innse for enkelte politikere, men alt ikke politikk. Noen ganger kan man faktisk se på et problem i isolasjon fra andre, uten at man skal dra inn alle mulige andre hensyn. Det gjelder særlig når sårbare barn involvert. Det andre hvorvidt en begrensning av pleiepengeordningen til maksimalt 50% formålstjenlig. Det gode grunner til å tro at en slik begrensning uhensiktsmessig rigid. Selvsagt det mange som ønsker å beholde en tilknytning til yrkeslivet i de periodene de mottar pleiepenger, og for dem kan en slik ordning fungere bra. Men å sette et sånt tak, som skal gjelde for alle, uavhengig av livssituasjon, virker kunstig. En ting å legge til rette for en fortsatt arbeidslivstilknytning, noe helt annet nærmest å pålegge det. Og hva med de barna der sykdommen plutselig forverres, som i en annen situasjon, som tilsier at begge foreldrene bør være med barnet over en viss periode? Det virkelig nødvendig å sette et så klart tak på pleiepengeordningen som det utvalget legger opp til? Jeg setter også spørsmålstegn ved om det riktig, og som utvalget foreslår, ikke la det være mulig å kombinere pleiepenger og omsorgslønn eller 100% arbeid ved noen av delene. Omsorgsoppgavene i slike familier begrenser seg ikke til kontortid i ukedagene. Dersom omsorgen foreldrene utfører en erstatning for kommunal omsorg, vil et slikt rigid regelverk virkelig være hensiktsmessig? Jeg vil også nevne en siste ting. Hvordan har man med dette forslaget tenkt å sikre at foreldre over hele landet skal kunne oppleve at omsorgslønn et reelt alternativ? Med dagens omsorgslønn fremstår det noen ganger som helt tilfeldig om hvorvidt man har plass på en skikkelig omsorgslønnsordning eller ikke. Kommunalt selvstyre selvfølgelig en viktig verdi. Det kan jeg som ordfører i 14 år skrive under på. Men det kan altså ikke være sånn at man må krysse fingrene for at man bor i riktig kommune når behovet plutselig oppstår, eller at man må bli tvunget til å være en såkalt velferdsnomade og må flytte til en annen kommune eller distrikt. Dessuten vil mange små Nav-kontor, og til og med i mange store, mangle kompetanse på de noen ganger svært sjeldne diagnosene det her gjelder. Dette også noe av utfordringen i samhandlingsreformen, nemlig at det legges opp til at mer og mer skal skje i kommunene. Det stiller krav til lokale ressurser, og det stiller krav til kompetanse. I Kaasa-utvalgets innstilling på side 101 står det at de forskjellige forslagene i innstillingen, sitat, vil ha virkninger på både kommuneøkonomien og den statlige økonomien, og, sitat, det synes klart at det vil være et behov for styrking av kommuneøkonomien. Da blir min interpellasjon: hvordan og når vil statsråden sikre disse barna og deres familier trygghet og forutsigbarhet og kvalitet og stabilitet i omsorgen? Pårørendeomsorg for Høyre også at det offentlige skal ha omsorg for både det helsemessige, faglige og menneskelige og økonomiske systemene rundt disse familiene og barna.